Hai, hai, ambil ingkup. Hei. Går det bra med deg, eller? Kan du hjelpe meg med penger? Penger? Hvor skal jeg hjelpe deg med penger? Du kommer bare til å bruke dem på narkotika uansett. Nei, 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 jeg skal ikke det. Jeg har ikke spist siden i går. Jeg er kjempesulten. Jeg skal bare bruke på mat, ok? Ja, det sier du med alle sammen. Nei, jeg mener, jeg skal gjøre det, ok? Jeg er kjempesulten. Bare vær så snill. Vær så snill. Har du en tusj? Sånn. Dette kommer til å funke. Hæ? Vær så god. Og så satte jeg koppen min her, ok? Med siden av deg, så du har den. Takk, takk, takk. Thank you.